Det er kommet til oppsummering for mars måned. Selv om i dag er veldig tidlig april, så kan jeg jo kanskje starte med å snakke om gårsdagens kommunestyremøte. For det var mange spennende saker, og kanskje en av de største sakene var jo kommunens arealdel, som ble vedtatt i går. Og jeg tror alle partiene fikk igjennom noen av sine ønsker. Noen er kanskje ikke helt fornøyd, men jeg tror stort sett så var alle fornøyd med at vi endelig fikk en arealplan, som er en plan som før egentlig var fire planer, fordi det var jo en plan for VR, det var for Re, det var for sentrum av Tønsberg, og det var for Tønsberg kommune, gamle Tønsberg kommune. Nå har vi samlet alt dette til en arealplan. Så det blir et bra styringsdokument for politikerne, men også for administrasjonen, og ikke minst for innbyggerne og utbyggere i tiden fremover. Så det er vi veldig fornøyd med. Ellers så hadde vi en veldig god debatt rundt forskjellige saker. En av de sakene var parkeringsstrategien. Det var en orientering om en strategi som skal komme litt senere i år. Og der var det mange gode innspill, og det ble vedtatt en del signaler som vi har fått i høringsperioden, og det vi vet innbyggerne og næringslivet er opptatt av. Hvordan skal vi tilrettelegge for god parkeringsstrategi i byen spesielt? Innfartsparkering, sykkelparkering, elbillading, tilrettelegging for mer sykkel, parkeringshus og så videre. Så vi ser frem til å få den saken tilbake som en fullverdig strategi. Ellers så ble det en ganske interessant debatt, dialog vil jeg si, rundt Foyn-kvartalet, som endelig fikk sin sluttbehandling. Det ble vedtatt. Nå skal vi bygge ut en av de åpne sårene langs Nedre Langgate. Og det ble jo litt sånn artig diskusjon rundt det at vi er jo en historisk by, og vi er jo en regionshovedstad, men nå fikk vi også høre fra talerstolen at vi er jo også en internasjonal by som forplikter. Så det var litt artig diskusjon, men veldig fornøyd med at Foyn-kvartalet endelig fikk sin sluttbehandling. VR er et område som er interessant, lokalsenteret der. Der bestemte vi en handlingsplan. Så det var fire av de sakene vi hadde. Ellers i mars så var det jo kanskje det mest interessante og unike for Tønsberg var at vi åpnet Ung Arena Plus, et lavterskeltilbud for ungdom og unge voksne, hvor det er én dør inn, og ikke minst så, som gjør det unikt, er at det er et samarbeid med spesialisthelsetjenesten og sykehuset i Vestfold. Og det er det ingen andre kommuner i Norge som har til dags dato. I tillegg, for å møte ungdom, så sitter jeg nå hver 14. dag, hver tirsdag fra klokka 3 til 4:30 på Farmannstredet, nede foran VKT og Narvesen-kiosken. Der sitter jeg i halvannen time, og til nå så har det vært veldig hyggelig å møte så mange flott ungdom. Så det kommer jeg til å fortsette med. Ellers så har jeg vært på kickoff for Revetalhagen på Elverhøy. Interessant prosjekt i forhold til en grønnsakshage med mange andre muligheter, tilsvarende Nakuhel som man har i Asker, som jeg for øvrig skal besøke i april. Men der er det tilrettelagt for frivillighet, og man kan ha parsellhager. Så et interessant prosjekt å følge. Bedriftsbesøk har det vært en del av, blant annet Stangegårdsprodukter, interessant næringsmiddelindustri i Tønsberg. Veldig artig å få omvisning og bli fortalt hvordan de driver sin produksjon. Kreftforeningen har hatt sin ringestafett. Vi fikk samlet inn over 200 000 kroner på to timer fra næringslivet, som kommer godt med til kreftforskningen. Det som kanskje var det mest morsomme, og spesielt for meg, var å arrangere en gullkveld for NM- og EM-vinnere fra Tønsberg i 2023. Det var en hyggelig tapaskveld, med mange flott ungdom, men også noen eldre idrettsutøvere. Så den tradisjonen skal vi fortsette med, å invitere da gullvinnere fra nasjonale og internasjonale mesterskap i årene fremover. Åpen dag på Kulturskolen en lørdag i mars var også veldig interessant. Mange flotte bidrag fra Kulturskolen på et fullsatt bibliotek. Digital festival for de eldre åpnet vi en hel uke, hvor man kunne få ta tak i den digitale verden og hindre digitalt utenforskap. Veldig viktig. Dialogmøte med frivilligheten på Støperiet. Mange gode innspill fra frivilligheten til frivillighetsplanen og handlingsplanen i den.
Og til slutt så vil jeg si og oppfordre alle til å nominere til Tønsbergprisen, som skal deles ut senere i vår. Vi skal altså utdele en Tønsbergpris, og det kan gå inn på Tønsberg Blad eller på hjemmesiden til Tønsberg kommune og nominere kandidater til årets, eller Tønsbergprisen for 2023. Så selv om det snør litt i dag, så håper jeg at våren snart kommer, og ser frem til en ny oppsummering for april måned om en måneds tid.